Hei sann, jeg tenkte jeg skulle vise dere noe jeg har fått hjelp til å gjøre selv, nemlig å lage innrykk på referanselista. Da ser dere at vi her har en kildeliste, og den strekker seg over mer enn en linje, og da skal det være innrykk fra og med den andre linja. Det første du må gjøre det er å få på plass linjalen i Word, det har jeg gjort her. Når den er på plass, så tar du rett og slett og merker teksten, og så tar du tak i det nederste av de håndtakene her, trekker inn et hakk, og så tar du det øverste og trekker tilbake til utgangspunktet, og da ser du at det er på plass slik det skal være. En veldig kjekk måte å redigere kildelister på, slik at en slipper å gjøre det med juksemetoden som jeg gjorde til å begynne med. Lykke til!